Har du hørt om 360 bilder og 360 video, og du klar over at det kan være veldig fine ressurser å bruke i undervisningen om religion og etikk? For noen så kan kanskje ordene 360 bilder og 360 video virke litt sånn skremmende, men antageligvis så kjenner de aller fleste av oss til 360 bilder, for eksempel gjennom Google Maps. Her har jeg funnet frem til St. Olav Kirke, ikke så langt fra der jeg er nå. Hvis jeg tar denne gule mannen og kommer ned på såkalt Google Street View, så er det tatt et bilde som, eller et bilde, ja, som, hvor linsene går ikke bare i en retning, men i alle retninger. Så jeg kan bestemme om jeg vil se nedover her i Akersgata, og hvor terrorangrepet for eksempel skjedde 22. juli. Men hvis jeg snur meg rundt, så kan jeg også her da se Domkirken. Og dette er et 360-bilde. Ganske enkelt fordi det er bilder som er tatt med linser som peker i alle retninger, og det er vevd sammen til ett sammenhengende bilde, og det er jeg som bestemmer hvor jeg vil se. Og det finnes en rekke ressurser ute nå for religions-, livssyns- og etikklærere. Her på NDLA sin side for videregående så har du et buddhisttempel som vi da kan gå inn i og da selv utforske. Og videre, Salaby. Her er det den flotte gurudvaraen i Lier som er tilgjengelig. Og i tillegg da, 360 videoer. Og det er det samme som bildet, bare da at det er mange bilder etter hverandre, det vi kjenner som video. Så her kan man da se på valer som foregår. I dette tilfellet i et hindutempel. Her er et eksempel av en 360-video som jeg lagde sammen med tidligere kollega Ragnhild Lerd Iversen, hvor vi var i moskeen på, en moské på Grønland, ICC-moskeen, hvor jeg får en liten omvisning. Og et godt eksempel på at 360-video også kan brukes i etikk, det er denne videoen fra SVT sin skoleside. Jeg låner din mobil lite snabbt. Hvor man får oppleve å være mottager, så å si, av mobbing. Man blir rett og slett mobbet, og man kan bruke det da som et utgangspunkt for etisk refleksjon. Disse siste ressursene ligger rett og slett på YouTube, så det er mange 360 bilder og videoer der ute som man kan bruke i undervisningen. Vi tror i dette prosjektet Romforsk, hvor vi da nettopp utforsker hvordan kan vi bruke disse ressursene, at et godt utgangspunkt kan være å tenke på 360-bildet og 360-video som et sted mellom bruk av bilder, som vi jo kjenner til på den ene siden, og ekskursjon på den andre siden. Men 360-bilder og video er ingen av de to tingene, det er forskjellig, og det kan brukes sammen med de to og åpner opp for spennende, interessante muligheter. Og så, nå har jeg vist dere hvordan 360 bilder og video fungerer på en vanlig skjerm. Altså det kan være PC, eller det kan være nettbrett, det kan også være mobiltelefon. Men det finnes også VR-briller. Noen få skoler har jo dyre VR-briller som har en datamaskin inne i brillen. Men i Romfors har vi brukt enkle briller, sånne som dette her, som egentlig bare er plastikk, og de koster kanskje 200 kroner, 200-300 kroner per stykk. Og de fungerer kun med en mobiltelefon. Så da må jeg legge da mobiltelefonen inni her, og så må man kanskje laste en app, så det er litt mer, da må man ha litt mer kunnskap, men da kan man altså få muligheten til å være, eller få mer en opplevelse av å være til stede inni et hellig rom, eller et tempel, eller en krevende situasjon. Det kan være mobbing, det kan være rasisme, og det kan være helt andre situasjoner som kan være et utgangspunkt for etisk refleksjon. Så nå som du har fått vite litt om 360 bilder og video, så håper jeg du får lyst til å prøve dette. Det krever ingen spesialkunnskap for å komme i gang, og mulighetene er mange. Og hvis du undersøker litt på vår hjemmeside, så kan du se undervisningsopplegg, og du kan lese forskningen vår om hvordan vi tenker at 360 bilder og video er en verdifull ressurs for religions- og etikkfaget.